Da skal det handle om modernisme. Først litt om begrepet modernisme. Det er nemlig sånn at dette begrepet, det moderne, som dere jo kjenner til, har gitt opphav til litt sånn ulike begreper som man kan blande litt sammen, og det skal man helst ikke gjøre. Man snakker I idéhistorien så snakker man om modernitet. Og det er en mye større greie. Det handler om fremveksten av det moderne Europa fra og med 1400-1500-tallet og fram til i dag. Så det er liksom et veldig sånn stort tema. I litteraturhistorien så snakker man om det moderne gjennombrudd av og til. Og da tenker man på litteraturen som kom fra og med sånn 1870-tallet, nemlig realismen og naturalismen. Og man tenker på Georg Brandes og dette å sette problemene under debatt og alt dette som vi snakket om i forrige film. Så det moderne gjennombrudd er det. Modernisme, derimot, det er noe litt annet. Det henger jo for så vidt sammen med alt dette andre, men det er noe litt annet. Og det er primært betegnelsen på en kunsthistorisk retning som ble viktig i Europa fra sånn andre halvdel av 1800-tallet og inn på 1900-tallet, og lenge etter det også. Og vi kan si at modernisme er egentlig noe som lever den dag i dag. Så det er på en måte ikke helt slutt, da. Ja, det var kort fortalt. Vi kan dele modernismen inn i noen faser. Aller først så kan vi si at det begynte sånn rundt 1857 er ofte et årstall man nevner, for da var det en som het Charles Baudelaire, som var en fransk lyriker. Det er han det er bilde av der. Han ga ut en bok som het 'Vredens blomster', som mange regner som starten på modernismen. Men da er vi da i Frankrike. Så bare vit det at når det gjelder Norge, så hadde man ikke starta ennå. Det kom litt seinere i Norge. I Norge kom det først rundt 1890-tallet. Og det er den første viktige fasen man pleier å snakke om i forbindelse med modernismen, er nettopp 1890-tallsmodernismen. Også kalt tidligmodernismen. Rundt sånn 1910-ish så går man over i noe litt annet, som har likhetstrekk, men også er noe litt annet. Så man snakker om høymodernismen. Det var da modernismen var på sitt høyeste, kan du si. Og det var en lang periode som varte til 1960-ish. Så fada det kanskje litt ut og gikk over i litt andre former og sånn. Og vi snakker om blant annet om postmodernisme fra 1960-tallet. Skal komme litt nærmere inn på alle disse begrepene. For å forstå modernismen sånn som det gjelder alle de andre litteraturhistoriske epokene, så er det litt ålreit å liksom se på det store bildet først. Den historiske bakgrunnen, sånn, den generelle historien, som jo da påvirker litteraturen, naturlig nok. Og her er det litt det samme som med realismen og naturalismen, som vi snakket om i forrige film, nemlig at det er den moderne verdens fremvekst som ligger til grunn for denne moderne eller modernistiske kunsten, da. Og det er noe av det samme, stikkordene. Urbanisering, altså at storbyene vokser. Industrialisering, flere og flere jobber i industrien, og de lever liv omgitt av produkter skapt i industrien. Og sekularisering, som jeg her har oppsummert med Nietzsches ord 'Gud er død'. Det skal jo ikke tas bokstavelig talt. Nå er det ikke sikkert man tror på Gud engang. Men det betyr jo da at religionen ikke har samme betydning lenger. Det er blitt irrelevant for stadig flere mennesker. I tillegg her, sånn litt til forskjell fra realismen og naturalismen, så får vi på slutten av 1800-tallet mer moderne teknologi. Som bil, fly, elektrisitet, telefon osv. Glødelampe. Vi får massemedier og populærkultur på en helt sånn ny måte. Filmen kommer jo, ikke sant? Hollywood, Disney. Grammofon, som det het den gangen. Altså gammeldags platespiller. Jazzen var jo noe man spilte på disse grammofonmaskinene. Radioen kom. Det var liksom en del sånne ting som endra folks hverdagsliv på ganske fundamentale måter.
Og så er det de to verdenskrigene, første og andre verdenskrig, som også setter en skikkelig støkk i menneskene, og skaper behov for en ny type kunst, da, kan du si. Og her kommer vi litt inn på det. Altså, noe av det viktigste dere skal forstå, er at den moderne verden innebærer ikke bare at rammene blir nye, men det blir sånn annerledes å være menneske. Livserfaringene blir nye og annerledes. Og vi kan nevne noen stikkord som er viktige for da modernistisk kunst. Dette med storbylivet. Det å leve i en stor by, det hadde ikke vært så vanlig i gamle dager. Da levde man jo på landsbygda mer. Nå var det flere og flere som befant seg i store byer, og det var litt nytt. Og i begynnelsen så var det mange som kjente på en sånn uro og stress, og syntes dette var litt sånn egentlig litt ubekvemt, da, å være i en stor by. Og det ble et veldig viktig tema for den tidlige modernismen. Kommer litt tilbake til det. Ja, stikkord stress, ensomhet, angst, fremmedgjøring er et sånt ord man også da bruker om dette her. Moderne teknologi har jo en del ulike sider, både positive, men også kanskje noen negative. Naturødeleggelse, moderne krig à la første verdenskrig, hvor man kan meie ned hundrevis av soldater i minuttet, for ikke å si tusenvis. Og dette med disse jobbene som nå etter hvert vokste fram i industrien, som ofte var samlebåndsbasert. Man sto på et samlebånd og skrudde i en mutter, liksom. Ganske monotont arbeid. Dette var ganske nye ting som påvirket folks liv og tanker. Sekulariseringen, Gud er død, det kan jo være fint kanskje, men det har også sine skyggesider, opplevde mange, nemlig at man liksom mister litt retningen på livet. Livet har ikke kanskje noen mening lenger. Det blir vanskelig å orientere seg moralsk. Hva er forskjellen på godt og ondt, og så videre. Nietzsche er forresten han alvorlige filosofen som det er bilde av der. Han er et symbol på sekulariseringen, da. Det var han som sa Gud er død. Og det er jo Edvard Munch øverst til høyre som kan på en måte illustrere denne angsten som mange følte i forbindelse med moderne verden, da. Veldig viktig å forstå det nå at den kunsten, da, som vi kaller modernistisk, det handler om at man ønsket å uttrykke disse moderne erfaringene i kunsten. Og for å klare å uttrykke de moderne erfaringene i kunsten, så opplevde mange kunstnere at de måtte bryte med den tradisjonelle måten å uttrykke seg på. De kunne ikke skrive dikt på den gammeldagse måten. De kunne ikke lage disse gammeldagse maleriene hvor de lignet og alt var på stell. Musikken måtte endre seg, og så videre. Så man fikk en helt ny type kunst fordi man ønsket å sette et uttrykk på det moderne. Følelsen av å leve i en moderne verden. Det er liksom noe av det aller viktigste for dere å forstå. Sammenhengen mellom erfaringen av å være i det moderne og da disse nye uttrykkene. Så modernistisk kunst er kunst som gjør ting på nye måter. Man bryter med reglene, bryter med normene, og man får for eksempel dikt uten fast strofeform og enderim. Det er noe av det aller viktigste dere skal få med dere, fordi dikt er jo viktig i norskfaget. Så hvis dere ser et dikt som har litt sånn rar oppbygning, og det er ikke enderim, så er det modernistisk sannsynligvis, da. Man får fortellinger uten fast struktur, uten noe fast plott. Det går litt hit og dit. Det er noe som heter stream of consciousness, bevissthetsstrøm. Man bare følger liksom tankene til en person litt sånn, uten at det nødvendigvis er noe spesiell retning på det. Det er også typisk for modernistisk fortellerkunst. Joyce, Kafka er eksempelet. Kafka, han mannen dere ser der. Billedkunsten blir mer og mer nonfigurativ, som det kalles, eller også kubistisk. Og et eksempel er Picasso, som dere ser der, hvor det ikke helt ligner på virkeligheten lenger, men hvor man liksom vrir og vrenger på ting. Og det er da typisk for modernismen. Og man får også de kunstnerne som begynner å leke litt med kunstbegrepet, og liksom teste ut hva er egentlig kunst, hvor går grensen mellom kunst og ikke kunst. Og det er en som heter Duchamp. Han stilte ut et urinal i 1917, det er bildet der, og putta det på galleri og sa dette er kunst. Han satte navnet sitt på det. Men ikke sant, er det kunst? Hvem skal definere det? Og så videre. Man fikk denne debatten. Dere ser jo et dikt der også, forresten, som er et eksempel på modernistisk dikt.
Sånn skrev man ikke i gamle dager. Så oppsummert, modernistisk kunst, og jeg sier kun, for dette gjelder jo kunsten generelt, har vel kommet fram ganske tydelig, ikke sant? Både litteratur, musikk, billedkunst, skulpturkunst, you name it. Når det gjelder formen på modernistisk kunst, så er det kunst som ikke følger regler, ikke følger normer, som tar sine egne valg, egne veier, og det kan være helt crazy, sånn som det bildet der. Og poenget med det er altså å uttrykke hvordan det oppleves å være, leve i en moderne verden preget av masse moderne teknologi, stor by, masse medier, populærkultur, alt det nye da, som for dem den gangen var veldig nytt. Vi er kanskje blitt så vant til at vi ikke tenker over det lenger, men den gangen var mye av dette nytt. Husk på det. Kort om noen retninger innenfor høymodernismen. Litt i tvil om jeg skal gå så grunnig inn på det, men greit å vite. Dette er mest relevant for Europa, ikke så relevant for Norge. Men i høymodernismen, det vil si fra 1910-ish og utover, så er det masse ulike retninger. De tre viktigste heter surrealisme, dadaisme og futurisme. Surrealisme er inspirert av Freud, det er bildet han der. Han var opptatt av det ubevisste, han var opptatt av drømmenes betydning. Ved å gå inn i drømmene våre, så kan vi komme på sporet av det vi egentlig er opptatt av. Så det er veldig interessant med drømmer, mente han. Og det er det mange som har vært enige i. Så i surrealismen så ble man opptatt av å utforske drømmenes verden, kan du si. Bildet nederst til høyre er et eksempel på det. Det er Salvador Dali, han med de bartene opp sånn. Han er jo den mest kjente surrealistiske billedkunstneren. Dadaisme er bare tull og tøys. Det er et forsøk på å gå tilbake til barnestadiet. Litt morsomt, kanskje. Futurisme er en kunstretning som dyrker det moderne. Så du hadde mange modernister var veldig sånn skeptiske til alt det nye, men du hadde også modernister som var begeistret. Synes det var kjempestas med alt det moderne, og særlig det med fart var veldig gøy. Så har vi flere retninger, de skal vi bare hoppe over. Ekspresjonisme, absurdisme, konkretisme, imagisme. Bare vite at de finnes, men ikke bekymre dere for mye om det. Det er ikke veldig sentralt stoff. Dette derimot bør dere få med dere. Modernismen i Norge. Som jeg kanskje allerede har nevnt, modernismen i Norge begynner på 1890-tallet. I Europa begynner det litt før, ikke sant? Men Norge, 1890-tallet. Vi ligger jo alltid litt etter her. Men da begynner det. Og to viktige navn er Knut Hamsun, Sigbjørn Obstfelder, som dere ser bildet her. Knut Hamsun skrev en roman som heter Sult, som kom i 1890. En utrolig viktig modernistisk roman. Noen har til og med sagt at det er verdens første modernistiske roman. Det handler om en mann som føler seg lost i Kristiania. Og hans strev med å finne opp ned på tilværelsen. Finne mening i tilværelsen. Og den er skrevet på en litt sånn modernistisk måte, fordi det er liksom litt stream of consciousness, det er litt sånn moderne skrevet da. Sigbjørn Obstfelder skrev et dikt som, han skrev mange dikt da, men et dikt som heter Jeg ser, som jeg anbefaler at dere bruker til eksamen, som eksempel på 1890-tallsmodernismen. Og det diktet handler om det samme som sult egentlig, det handler om å føle seg lost, utenfor, fortapt, fremmedgjort, som vi også kan kalle det, i den store byen. Og her er det diktet, og vi kan lese det på skolen egentlig, men bare legg merke til siste strofe. Jeg ser, jeg ser, jeg er visst kommet på en feil klode. Her er så underlikt. Han føler seg lost. Knut Hamsun, Sult, romanutdrag, vi går videre. Høymodernismen i mellomkrigstiden i Norge. Da, kort fortalt, så var 1890-tallet var en slags oppblomstringstid for modernismen i Norge, så flata det litt ut, tok liksom ikke helt av i Norge i første omgang, men vi hadde noen eksempler på folk som utforsket modernismen, og skrev for eksempel da, dikt uten fast form, og som tok opp moderne problemstillinger og sånn, og det beste eksempelet er Rolf Jacobsen, som det er bildet der. Han skrev en del dikt, som masse dikt egentlig, diktsamlinger, en av de store i sin tid, som er gode eksempler på modernistisk lyrikk. Ja.
Så var det en romanforfatter som het Aksel Sandemose. Han var også et viktig eksempel på høymodernismen i Norge i mellomkrigstiden. Her er et dikt av Rolf Jacobsen som vi kanskje kan lese en gang. Etterkrigstidens modernisme, det er sånn at i Norge så var det først etter annen verdenskrig, etter 1945, at det tok av. Det var da det ble mye modernisme i Norge. Og her er tre eksempler på forfattere. Gunvor Hofmo, Tarjei Vesaas og Pål Brekke. Og det var mange flere også. Men de er noen eksempler. Og ja, det viktige for dere å vite er at det var nå modernismen kom for fullt i Norge. Og det var litt som 1890-tallsmodernismen, men egentlig liksom litt mer videre interessefelt enn bare det hvor kjipt det er å være i storbyen. Det var liksom litt andre ting òg. Og det som kjennetegner mye av denne litteraturen på 1950-tallet, var at den var veldig symboltung. Tarjei Wese, for eksempel, han brukte veldig mye symboler. Det vil si, man beskriver noe konkret, f.eks. en svart fugl, men det betyr noe annet. Det betyr noe større, noe mer, en følelse eller et eller annet. Her har vi et eksempel på et dikt som jeg tenker dere kan bruke som eksempel til muntlig eksamen. Pål Brekke i en kinosal. Vi skal lese det på skolen. Igjen, kinosal her kan leses symbolsk. Det er bokstavelig talt sånn at det er noen som er i en kinosal, men kinosal betyr noe mer. Det betyr noe i retning livet generelt, tilværelsen. Det å leve et liv er som å være i en kinosal. Og hvis man ser sånn på det, så gir dette diktet en litt interessant mening. Vi skal se på det ved leilighet. Tungetalldebatten er viktig å få med seg. Det er sånn at ikke alle var like fornøyd med modernismen. Særlig innenfor litteraturen, men ja, også i andre områder, på andre områder. Men når det gjaldt dette å skrive dikt uten liksom fast struktur, enderim og sånn, så var det noen som mente at det var feil. Det ble bare rot. Det ble bare snikksnakk og rabbel, eller om rabbel og snikksnakk, unnskyld. Eller tungetale, da, ikke sant? Tungetale er jo sånn meningsløs babling som særlig Jehovas vitner er kjent for å bedrive. Det er en kristen sekt hvor da folk blir liksom rammet av Den hellige ånd, og så bare snakker de helt sånn uten at de skjønner hva de sier skjer, men det er Den hellige ånd som snakker gjennom dem. Så i denne sammenhengen så er det negativt ment. Det betyr altså, tungetall betyr at det er meningsløst. Meningsløst babbel. Og det mente han fyren her, blant annet. Han het Arnulf Øverland. Og det var andre som mente det også. En som het André Bjerke, for eksempel. Så da ble det en debatt mellom de da, som mente at det bare var tull, denne moderne diktningen, og de som forsvarte den. Det kalles tungetalldebatten. Det var på 50-tallet, begynnelsen av 50-tallet, og du kan si det endte med at modernistene trakk det lengste strået. De vant, på en måte. To foiler til, så er jeg ferdig. 1960-tallet, så går modernismen over i en litt annen fase. For å si det enkelt, så går man over til å bli litt enklere. Fra å være litt sånn symboltung og litt sånn at diktene litt sånn er som store gåter du må gå inn i og drive og forske deg fram til hva som egentlig er meningen her, så blir det mye mer sånn rett på sak. Nyenkelt, kaller man det. Så bort med symbolikken, inn med ren, enkel tale. Og en viktig representant var han fyren her. Eller forfatteren her, Jan Erik Vold. Han skrev bl.a. en tale til Loffen, som kom i 68, og han skrev også det der diktet 'Kulturuke', som kanskje noen har fått med dere. Så han var veldig sånn tilbøyelig til å leke og tulle med språket. Og syntes det var veldig gøy da, å gå løs på sånn helt sånn enkle, hverdagslige temaer som ingen hadde skrevet om før, for eksempel da Loff. Den gangen var det litt provoserende, så han liksom slo inn noen dører som var lukket. I dag er de dørene helt åpne, tror jeg. Så hvis noen skriver om Loffen i dag, så er det ingen som reagerer. Nå kan man jo gjøre hva som helst, og ingen reagerer. Eller nesten, da. Kanskje ikke, forresten. Postmodernisme 1970-tallet, det er på en måte, altså postmodernisme betyr egentlig etter modernismen. Post betyr etter på latin. Så dette her er egentlig
betegnelsen på noe som da kommer etter modernismen. Men du kan si det er både trekk fra modernismen i dette, men det er også ting som bryter med modernismen. Så det er litt sånn komplisert. Men det er i hvert fall et ord som har blitt brukt ganske mye om trender som vi ser kanskje allerede på 60-tallet, faktisk, men særlig fra 70-tallet og i hvert fall fra 80-tallet. Så det er et begrep som er greit å ha hørt om. Og det er altså etter modernismen, på en måte. Det som er likt, er at man fortsetter å eksperimentere, leke seg med ulike uttrykksformer. At veldig mye er lov. Det er veldig mye som er lov å gjøre. Det som er forskjellig fra modernismen, er at fra å være veldig sånn alvorlig og sånn, så ble man mer lystig og leken i postmodernismen. Det var lov å ha det gøy. Trengte ikke å være så veldig alvorlig. Og man var ikke så bekymret for hvordan verden utviklet seg, og hvor er jeg om 10 år, og hvordan skal dette gå, liksom. Man begynte å gi litt mer blaffen og nyte øyeblikket. Og det er jo kanskje litt der vi er den dag i dag. Og i den grad vi er der den dag i dag, så er vi fortsatt postmodernister. Men i den grad vi er litt mer sånn bekymra, alvorlige og prøver å gjøre verden bedre og tenke på fremtiden og planlegger og holde på sånn, så er vi litt mer modernister. Og jeg tenker at det er en salig blanding, egentlig, for de fleste av oss. Vi er litt både og. Så det var en slags konklusjon på dette her. En ting jeg kanskje ikke har nevnt, som slår meg nå, er begrepet avantgarde. Jeg tror ikke jeg nevnte det, men det er et begrep, kanskje noen av dere har hørt om det. Det betyr å være fortropp. Det er et fransk ord, fortropp. Avantgarde. Avantgarde. Det er et veldig viktig begrep i forbindelse med modernismen, hele veien, egentlig. Fordi det betyr at det går på at i modernismen så har det alltid vært et poeng å være først ute med det nye. Å være original, da. Gjøre noe som ingen andre har gjort før. Og det har vært et sånt trekk som har vært der hele tiden. Og så kan du si at postmodernismen er litt også et oppgjør med det. Om at faen ta deg, det er jo ikke, må ikke lage noe nytt hver gang. Kan vi ikke, det er lov å lage noe som er lagd før. Bare på kanskje en ny måte eller whatever. Alt er lov. Så postmodernismen er det siste jeg skal si. Det er også litt sånn vise fingeren til avantgardetenkningen. Og ikke bry seg om det heller. Selv det er lov, liksom. Å ikke være avantgarde. Ja, vet ikke om det ga noe mening, men sånn er det i hvert fall. Sånn cirka. Så da stopper vi der, tenker jeg.